Vi står i en akutt og alvorlig situasjon. Russlands krig mot Ukraina har kraftig forverret den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa, og gjør at det blir mer krevende for oss alle fremover. Vi må være forberedt på knapphet i energimarkedet, økte levekostnader og utfordringer for mange bedrifter. Med den situasjonen vi står i, er en aktiv nordområdepolitikk viktigere enn noen gang. Nordområden er strategisk, økonomisk og sikkerhetspolitisk viktig for Norge, og vi trenger en tydelig tilstedeværelse i nord. Nordområdemeldingen som Solberg-regjeringen la fram høsten 2020, var den første nordområdemeldingen som ikke bare så på de internasjonale forholdene i Arktis, men også på samfunnsutviklingen i Nord-Norge. Det var en viktig dreining i nordområdepolitikken, fordi forutsetningen for tydelig tilstedeværelse er at det bor og lever folk i nord. Men det virker som en aktiv nordområdepolitikk la vente på seg med Arbeiderpartiet og Senterpartiet i regjering. En av de første tingene regjeringen gjorde, var å kutte midlene til nordområdetiltak, og så langt så har oppsplitting av Troms og Finnmark og reversering av reformer som gir mindre byråkrati for folk og næringsliv, vært det viktigste for regjeringen i nord. Regjeringen har også varslet kraftige skatteøkninger for bedriftene på flere titalls milliarder kroner. Det vil gå kraftig utover arbeidsplasser og investeringer i Nord-Norge, og bare den siste uka har investeringer for flere milliarder kroner blitt stoppet eller utsatt. Det er alvorlig, og det vitner om en regjering som kjøper seg fri fra å gjøre prioriteringer i statsbudsjettet ved å velte regninger over på bedriftene. Disse kraftige skatteøkningene vil ikke minst gå hardt utover verdiskapning og arbeidsplasser i distriktene. Vi skal ha velferd i landet vårt, men velferd skal også betales for, og vi må ikke ødelegge fullstendig for de som betaler for den med å skape arbeidsplasser og verdier som gir skatteinntekter. Og jeg er også bekymret for at mindre kapital i bedriften i nord vil gjøre at de trekker seg bort fra investeringsfondet som Solberg-regjeringen fikk på plass for å bidra til nordnorske oppstartsbedrifter. Høyre i regjering gjennomførte en storstilt satsing på samferdsel. Veier, havner og flyplasser er viktige for at Nord-Norge skal henge sammen, og at folk skal kunne ferdes trygt og næringslivet komme raskt fram til markedene. Det er bekymringsverdig når regjeringen varsler at de skal i gang med å kutte i samferdselsprosjekt, og jeg er redd for at mange av de kuttene vil komme i Nord-Norge. Det vil sammen med kraftige skatteøkninger gjøre det vanskeligere for næringslivet å skape arbeidsplasser og verdier og bidra til en enda mer negativ befolkningsutvikling. Denne krisen krever en mer aktiv nordområdepolitikk, og jeg håper Arbeiderpartiet og Senterpartiet ikke lar den aktive nordområdepolitikken vente for lenge.